Her var det en. Det var ikke vassfis i hvert fall. At du må ha du må ha hvis, litt intim før ja, han skal være litt intim med kvinnfolka før fiske. Hvis ikke, så har han ikke fiskelykke, og da har han dårlig hand. Det sa de Nordafen, men det sier de ikke her. Nei. Men det er omvendt der. Det går jo an å innføre til alles velferd, for å si det sånn. Ja, det har vært triveligere. Ja, men vi har lært av Helge i friluftsmagasinet.